Hej. Hej du. Hej du. Hej du. Hej. Your lipstick stains. Nej. Går ikke. Hva var det du skulle fiske? Eggosuppe? Eggedosis kaller man det. Visste du det? Ja. Ja. Kan ikke du fortelle oss hva vi baker? Det baker vi mammas bra sjokoladekake. Da Anette og Maria gjør ting de ikke kan. Her har vi et egg. Nå har vi 2. Hvor mange er vi skal ha? 6. Nei, shit. Nei. Jeg håper... Eggeskall er godt. Sikkert vi hadde bakt kake, og så bare var det masse sånne eggeskall. Nei, ikke Cecilie, nei. Her har du kakebaking på gang. Hva skjer når vi får problemer? Vi legger oss ned og ringer mamma. Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're one of our flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Ooh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Ooh, oh, girl, I'm gonna show you it.